Her skal en deltaker fra hvert lag plasseres i denne stolen og peppres med spørsmål i 40 sekunder. Og så får man altså poeng for hvert rette svar. Og her er det laget som ligger under som begynner. Bjørn, Henning og Sigurd. I dag så skal det handle om symboler. Og da stiller jeg det litt ledende spørsmålet. Hvem presterer best under press? Jeg tror jammen meg det er den karen der. Ja, vi går for meg, vi. Bjørn, Henning, kom ut av buret. Lykke til, broder. Har du fått plass der? I dag skal det altså handle om symboler, og da får du se et symbol. Og så må du raskest mulig si hva det symbolet står for. Hvis du ikke kan svare, så kan du si pass eller gjette noe. Og det gjelder å være veldig kjapp, for du har bare 40 sekunder, ikke sant? Mm. Er du klar? Nei, men vi kjører. Antikrist. Han er ikke pass. Pass. Davidstjerne. Pass. Kvadratrot. Yin-yang. Pi. Kvinne. Planovergang. Republikaner. Omega. Jeg må si, det var sterkt, det var under press, så vi gir en annerledes. Hjertelig. Ja, det var ikke så gærent det der, Bjørn Henning. Nei. Hvordan følte du selv det gikk? Jeg er vel litt misfornøyd. Ja. Er det. Du fikk altså 5 poeng. Det betyr at stillingen nå er 18-21. Klarer Wasim å slå det? Det skal vi få se på nå. Det handler altså da om symboler, Wasim. Du får se et bilde, og så skal du gjette hvilket symbol du ser, og du bør klare mer enn 5. Er du klar? Yes. Anarki. Hjertestarter. Musikk. Davidstjerne. Pass. Kvadratrot. Fred. Pi. Prins. Motorvei. Pass. Omega. Pass. Radioaktivt. Pass. Jesus. Islam. Wasim, du kan gå tilbake. Meget intens og fokusert innsats fra Wasim der. Altså, legelaget fikk jo da hele 11 poeng. Oh, oi. Jeg skal kjapt gå gjennom de symbolene som dere sleit med begge to. Og det første var jo dette musikktegnet. Gelnøkkel. Gelnøkkel, ja, helt riktig. Og så var det da tørketrommel, da. Symbolet for stjernetegnet kreps. Tegnet for Scientologikirken. Og så er det da denne hammerlignende gjenstanden, som da er Thors hammer. Mjølner.